Hei, hei. Nå har jeg tenkt at vi skal snakke om noe som jeg vet er viktig for mange. Vi skal jobbe litt med uttale. Vil du det? Det er jo selvfølgelig viktig å jobbe med grammatikken og med ordforråd, vokabular, ord og uttrykk, alt sammen. Men innimellom så må man fokusere på uttale. Og det er sånn at selv om du kanskje har B1, B2 eller C1-nivå, så trenger du likevel å jobbe med uttalen. Du trenger kanskje å jobbe både med uttalen av vokalene og spesielle lyder, og hvor man legger trykk på, i et ord, og på hvor lang vokalen skal være. Det er det vi må jobbe spesielt med på norsk. Og de reglene vi har for uttale på norsk, de er dessverre ikke konsekvente. Jeg kan gi dere noen regler og si at det er en tendens til at det ofte er sånn, men dessverre så er det ikke alltid sånn. Jeg vet ikke hvordan det er i ditt språk. Kanskje er ditt språk helt regelrett når det gjelder uttale. Kanskje har du et system som forteller hvordan et ord skal sies, men på norsk så får man mange unntak. Og det gjør jo at det er ekstra viktig å trene, og da spesielt trene sammen med noen som har norsk som morsmål. Vi har jo forskjellige dialekter i Norge, det vet du. Vi har mange dialekter, så det er ikke nødvendigvis meningen at du skal imitere en dialekt. For du har din dialekt, din måte å snakke på som utlending. Veldig ofte så får utlendinger en dialekt som ligner i stor grad på Oslo-dialekten. Og det er ikke så vanlig at dere får min R. For eksempel, det mest vanlige i 97% av tilfellene er at dere velger R, og det er helt ok. Noen få begynner å snakke dialekt. Det skjer som regel når man kommer tidlig til landet, som, kanskje som barn eller ungdom, eller at man bor på det samme stedet hele tiden, og at man har mye, veldig mye kontakt med de som bor på det stedet, og at folk stort sett snakker den samme dialekten. Det er naturligvis litt mer vanskelig i Oslo, for der bor det mennesker fra hele landet. Så det er ulike ting som spiller inn hvordan man snakker. Men utover det, så må man likevel jobbe med uttalen, som jeg har sagt, når det gjelder både vokaler, spesielle bokstavkombinasjoner, trykk, og hvor man legger trykk i ordet, og vokallengde. Og det skal vi gjøre litt nå, og da skal jeg bruke en av bøkene mine. Jeg tenkte å velge en C1-bok. Den boka som heter Norsk for deg, tekster, grammatikk og vokabular. Så teksten i seg selv er jo også litt vanskelig, men også interessant, så da kan jeg forklare litt underveis også om ord og uttrykk. Men jeg vil først bare minne dere på noe som jeg synes er veldig viktig. Og det er at det er viktig å abonnere på kanalen. Ja, det vil jeg minne deg på. Abonner på kanalen hvis du liker å jobbe med disse videoene som jeg lager til deg. Og det er kjempefint om du vil både like og kommentere og dele kanalen. Det setter jeg stor pris på. Og så kan du jo bli Norsk for deg medlem hvis du har lyst til å både få enda flere videoer og inne på portalen når man er medlem, så får man faktisk 600 timer på video. Så det er jo et gigantisk norsk kurs, og det er fra nivå A1 til C1. Men i tillegg til disse videoene,
så kan du få individuell hjelp. Da kan du bestille tid med meg alene for å få veiledning eksakt knyttet til din situasjon, ditt språk og ditt liv. Og det vet jeg er nyttig for mange. Så det kan medlemmer få. Det er nå, det er nytt. Det er nå inkludert i det å være medlem. Man kan bestille alenetid, som jeg kaller det. Man må bestille raskt, for det er ikke timer til alle, men man må bestille raskt, og så kan man være heldig. Og hvis det er veldig lang kø, så kan jeg legge ut litt flere timer. Det er det ene. Så når du er medlem, så får du mange timer på video, du kan snakke med meg, du kan bli med på time hver søndag, og du kan bestille skrivemåned. Du får rabatt på nettkurs, andre nettkurs. Og så kan du bli med helt gratis på norskkurs på Mestizo i Oslo. Så det er mange muligheter når man er medlem. Og i tillegg til dette så kan du også abonnere på en annen kanal som jeg har. Den heter Pachamama Reiser. Og det betyr at du kan bli med ut i verden og se hva som skjer når jeg er ute og reiser. Neste gang så skal jeg til Peru, og det skal skje snart. Det er litt vanskelig, for situasjonen i Peru nå, den er komplisert. Det er triste ting som skjer i Peru, men vi tenker at det vil roe seg innen en måned, og vi skal reise om en måned. Så vi er optimister når det gjelder det. Ja, da kan vi starte litt, og så kommer det flere videoer da om uttale i tillegg. Men skal vi se. Nå har jeg teksten. Noen ganger så forsvinner teksten. Ja, det er jo typisk. Vent litt da. Nå prøver jeg igjen. Skal vi se. Ja, nå. Nå kan du se teksten, ikke sant? Så teksten heter unnskyld, stor nok. Og det er altså en tekst som er hentet fra Norsk for deg, tekster, grammatikk og vokabular. Og allerede her så har vi jo forskjellige uttaler av vokalen O. For jeg sier stor nok. O, å. Så her får vi et eksempel allerede med en gang på de to første ordene, at vi har et unntak. Fordi regelen når det gjelder O, altså uttalen av O, den er sånn at når vi har én konsonant, altså O pluss én konsonant, så skal vi ha O. Og når vi har O pluss to konsonanter, så blir det Å. Men her står det jo nok. Det er én konsonant. K, en K, og likevel så sier vi Å. Vi sier ikke stor nok, stor nok, men stor nok. Så her følges ikke regelen, og det skjer dessverre ganske ofte med bokstaven O. Man må lære seg. Man må lære seg hovedtendensen. Ok, det er O pluss en konsonant, det blir O. O pluss to konsonanter, det blir Å. Det er hovedtendensen. Men så har vi mange ord der regelen ikke følges. Stor nok. Ok, la oss se på den første setningen i teksten. Båten. Vi skal ikke si båten, men båten. Og her følges regelen. Og det er jo at vi har lang vokal når vi har én konsonant. Derfor sier jeg båten. Ja, ikke båten, men båten. Og så i det neste ordet så har vi to konsonanter. Og der får vi kort vokal. Båten dupper. Og da har vi U.
verber. Og det er egentlig også et lite unntak, fordi der er også regelen sånn at når vi har u pluss en konsonant, så har vi vanligvis u-uttale. Og når vi har u pluss to konsonanter, så har vi veldig ofte o-uttale. Men regelen er absolutt ikke konsekvent, så noen ganger kan man tenke at det kanskje ikke er noen hjelp med en regel som brytes så ofte. For reglene brytes ganske ofte når det gjelder uttalen med O og U. O blir noen ganger O, andre ganger Å. U blir noen ganger U, og andre ganger O. Og her er det dupper. Det følger ikke regelen, for vi sier ikke dupper, men dupper. Mm. Og det å duppe, det betyr å bevege seg stille opp og ned på vannflaten. Man hører sånne små lyder, en sånn koselig lyd. Båten dupper stille, vi har dobbelt konsonant, stille, ved, ikke si det, ved kaia, kaia, nede i fjæra, fjæra. Okay. Fatta, eller nei, la meg forklare kaia. Det er en brygge. Det er ofte laget av tre eller stein. Det er hvor man parkerer båten, men man sier ikke parkere en båt. Man sier fortøye en båt, i hvert fall når man knytter med et tau eller noe lignende, som for å feste båten. Og fjæra, det er helt nede i strandkanten. Helt der hvor strand møter vann, eller fjell, land møter vann, det er fjæra. Men det må være sjø, vi har ikke fjære i ferskvann, bare i saltvann. Båten dupper stille ved kaia nede i fjæra. Fjæra. Tatta. Tatta er et sånt litt annet ord for tante, eller et slags kjælenavn på en person man er glad i, som kanskje ikke er i familie, men som man føler er i familien, så sier man tatta. Tatta sitter på tofta. Der følger vi regelen, ser du det? Vi har O pluss to konsonanter, og der får vi Å. Vi sier ikke tofta, men tofta, to konsonanter. Og ei tofte, det er det vi sitter på, liksom sete, benken i en båt, som går på tvers i båten. Det heter på tvers når vi har en langside, og så går ikke det andre i samme retning, men den andre retningen, der sier vi på tvers. Tatta sitter på tofta og venter på Jonas. Vi har en konsonant, Jonas. Slik, lang vokal, slik, ikke slik, slik, hun. Det er veldig mange som har problemer med å uttale hun riktig. Noen sier hun, andre sier hun. Så det er forskjellige typer feil. Noen har feil med U, og noen har feil med for sterk H-lyd. Men det skal være hun, hun, slik hun alltid, uten det, alltid gjør. På denne tiden i juli. Ser du det? Jeg markerer når vi har lang konsonant. For det er det dere ofte glemmer å legge merke til. Dere glemmer å fokusere på når vi skal bruke lang og kort vokal. Og da blir det feil trykk, og da blir hele melodien i setningen også feil. Og da får man ikke den typiske norske klangen eller melodien i språket. Så man må legge merke til om det er kort eller lang vokal. I det samme, husk at det alltid er uten T.
I det samme får hun øye på ham. Å få øye på noen er å se noen. I det samme får hun øye på ham. Okay. Den lysluggede. En lugg, det er når vi har hår ned i panna. Vi kan ha lang lugg, slik jeg har, eller kort lugg. Da klippes den av i panna, da sier vi pannelugg. Og hvis luggen er sånn, så er det lang lugg. Men uansett så er det lugg. Og så kan man ha lys eller mørk lugg. Lyst eller mørkt hår. Den lysluggede gutten kommer halvveis hoppende, halvveis løpende. Og da er det noen som sier nedover, og noen sier nedover. Her, når det gjelder ordet ned, så har vi en variasjon blant folk. Nedover, nedover. Det varierer, og dermed kan du si begge deler. Nedover, nedover. Kort eller lang vokal. Nedover skrenten mot brygga. For å si y, så må vi ha munnen formet på en spesiell måte. Vi kan ikke ha munnen sånn og si y. I, da blir det i. Y, brygga. Vi er nødt til å bruke munnen aktivt for å få fram en y, brygga. Du kan ikke være slapp, brygga. Det går ikke. Da kommer ikke y ut av munnen. Og en skrent, det er en bakke som går nedover ganske bratt, uten at det er en vei. Det er ikke bygget en vei. Det er kanskje steiner og gress, og kanskje er det litt lett å skli og falle, og man må passe seg litt ekstra når man går i en skrent. Innimellom, to korte, innimellom sklir han på løs, ikke lås, løs, småstein, og tørr moll. LD blir som regel uten D, moll. Og moll, det er en blanding av jord og sand og småstein, moll. Ja? Nå skal jeg lese dette, og så kan du høre både, prøv å legge merke til når jeg leser, både på kort og lang vokal, og prøv å legge merke til melodien. Fokusere ekstra på det, ikke tenk så mye på hva ordene betyr, men prøv å tenke på melodien. Stor nok. Båten dupper stille ved kaia nede i fjæra. Tatta sitter på tofta og venter på Jonas, slik hun alltid gjør på denne tiden i juli. I det samme får hun øye på ham. Den lysluggede gutten kommer halvveis hoppende, halvveis løpende nedover skrenten mot brygga. Mm. Ja, da har vi startet litt. Da har vi sett litt på O og Å-uttale, kort og lang konsonant. Og så har jeg minnet dere på at for at melodien på norsk skal bli riktig, så er dette med kort og lang vokal kjempeviktig. Og så er det kjempeviktig å fortsette å trene seg på å si vokalen riktig. For det er nemlig sånn at folk forstår hva du mener hvis du sier hun. Hvis du konsekvent sier hun i stedet for hun, så forstår folk at du mener hun. Men det er feil uttale. Men du får ingen korreksjon, og du merker det kanskje ikke selv. Og så sier du det mange ganger, og så tenker du at det er bra.
Men det er derfor det er viktig å være kritisk og tenke, hva skal jeg egentlig si? Hvordan skal jeg lese det ordet? Så prøv å være kritisk til deg selv uten å være for streng. Men vær kritisk på en sånn måte at du tenker gjennom, er dette riktig? Sier jeg det riktig? Prøv å lytte enda mer til det folk faktisk sier. Man må være ganske bevisst, for når man har repetert et ord 10.000 ganger, så har det blitt så automatisk at man slutter å lytte. Første gangen så hører man, hva sier hun? Og så prøver man å fokusere kjempemye på å få med seg ordet. Og så blir man kjent med ordet, og så slutter man å lytte. Så det er en del av det med uttalen, at man må lytte godt for å komme videre. Og man må forstå at noen ord, ja, de sier man feil, og så må man finne ut hvilke ord det er, og så jobbe konkret med disse ordene. Og det er sånn som jeg ofte jobber med folk som har alenetid. For det er jo forskjellig hvilke ord man uttaler feil. Mange ord går igjen, mange ord har dere alle sammen noen små eller store problemer med, mens andre ganger så er det noe som gjelder for deg spesielt. Og da er det veldig godt og viktig at du kan få vite hva det er du må jobbe med. Så derfor kan det være smart å bli medlem for å få denne litt mer individuelle hjelpen i tillegg til alt det andre. Det er det som er så viktig når man lærer norsk, at man jobber på så mange forskjellige måter som man kan. Man må gå på kurs, man må lese, lytte, snakke, lære uttrykk, få forklaring, få korreksjon, skrive. Man må holde på mange forskjellige måter. Da kommer man videre. Ikke bare én måte, ikke bare sitte og lese for alene for seg selv, men jobbe på alle de måtene man kan tenke seg. Da kommer man videre. Det er ikke alltid du merker det med en gang, men man kommer videre. Det går ikke bakover, det går fremover, og det er bra. Så la oss gå fremover sammen. Vi ses snart til en ny video.